Frode Olsen fra Acoustic Tuning. Du er en av de som har mange spennende produkter i high-end segmentet. Hva kan du si om produktutviklingen innen high-end nå? Akkurat nå i siste årene så har det vært etter la oss si, Tivoli-bølgen da, som har vært i mer low-end, så har det ikke noe tvil om at high-end også har fornyet seg. Oppimot at det skal være mest mulig praktisk og tilgjengelig, og at bokser blir generelt mindre da. Så klart, på high-end-siktet så har det jo vært sånn at skal du ha et anlegg med respekt for deg selv, så skal det være størst mulig høytaler, størst mulig bokser og mest mulig bokser. Og utifra det så er vi i en trend nå, der at ting blir mer forenklet oppimot størrelse på boksene og fleksibiliteten på å integrere egentlig flest mulig enheter, helst i en boks eller kanskje to bokser. Mm-hmm. Ja, du har kanskje eksempel på slike ting? Vi har selvfølgelig da egne produkter som har blitt fremhevet de siste årene. Spesielt siste året så er det da et fransk merke som heter Devalet, som har utviklet en enhet som mange tror er en digital forsterker, men faktum er at det er en analog forsterker. Den har flere funksjoner. Med at den er en integrert enhet, så spiller den 5 første wattene i ren klasse A. Etter da 5 watt, så vil det bli overlatt til klasse D-drift. Den har i tillegg til integrert enhet funksjoner som høyoppløselig DAC. Den har fonomodul. Den har også da muligheter innen den 8 uka å få streaming. Også da moduler som gjør at man får utnyttet Blu-ray-signalet på en enda bedre måte. I tillegg kan jeg skyte inn at det som gjør også produkter fleksibelt, det er at med hensyn til oppgraderingen i fremtiden, så kan man laste ned software på Devalet sin egen hjemmeside for da å forbedre produktet. Og det har kunder allerede nå i Norge fått utnyttet. Ja, veldig spennende sak. Ja. Men du har flere kort i armen, vet jeg. Vi kan jo si, vi er jo på Hi-Fi-messe nå i Horten, mm-hmm. og litt av det som er konseptet bak rommet vi har i år, det er egentlig fremtiden, teknologien og det praktiske med produkter, elektronikk, men også da av høytalere. Her har vi et merke som vi visste i fjor, fikk veldig bra respons på, derfor tar vi det også inn i år. Det er Wisdom Audio. Det er et merke som virkelig skiller seg ut oppimot at de har løsninger som kan også, som her, være frittstående høytalere, men primært så er de mest populære og selgende på innvoll- og onvoll-løsninger. Det er et nisje i Norge som vi skal prøve å bane vei med Wisdom. I USA og i Asia så gjør Wisdom ekstremt bra nettopp på slike løsninger. Og høytalerne her finnes faktisk i 3 versjoner. Freestanding som her, du får den da også i innvoll, så får du den også som onvoll. Så selv om det er en veldig stor høyttaler, så trenger ikke du nødvendigvis å ha den stående ute i rommet. Du kan enten henge den på veggen med godt resultat, eller du kan faktisk bygge den inn og få den til å forsvinne fullstendig. Og grunnen at det er mulig, det er den teknologien som benyttes her, men primært også teknologien som benyttes i denne boksen her, som er systemkontroller for hjernen da, i systemet. Har ikke vært for teknologien, så har det vært meget vanskelig å få den samme lyden utifra en vanlig høytaler stående på veggen. Ja, så her er det ikke bare høytalerutvikling, her er det i høyeste grad elektronikken og akustikken som skal absolutt jobbes med. Mm. Det er det, absolutt. Ja. Så ser jeg en gammel kjenning her, et hyggelig gammelt merke som vi alle er glad i. Du har agenturer på Audio Research også? Ja, det er så da at Audio Research er et merke som Audionor får inn i Skandinavia. Nå er jeg i en posisjon der at jeg har muligheten til å ha forhandlere også tillegg og selge her i Norge. Audio Research har holdt på i over
30 år. Men faktum jo det at fortsatt nå så de det produktet som vi har størst fremgang i Norge med. Og det ganske utrolig. Grunnen at Audre Research gjør det så bra det at fortsatt det audiofile som sverget rør. Audre Research, vi har enheter som veldig driftsikre. De fornuftige priser og har et utseende som tillater eieren til å bygge samme på en måte utseende også til neste generasjon uten at man bryter resten av designet for de øvrige produktene man eventuelt har fra før. Ja, så jeg kan altså til min gamle Audre Research SP10 kjøpe med et par sluttrinn av nyeste sort og ikke skamme meg over designet. Absolutt. Din kone, hun vil ikke se forskjellen. Det høres veldig bra ut. Frode, når det gjelder dette her med hi-fi og så har vi sett veldig mye eldre herrer med grått hår som går her. Ja. Hvordan skal en få den viktige delen av befolkningen, disse her hokjønn, 50% av befolkningen, hvordan skal en få deg til å være interessert i hi-fi? Det et veldig godt spørsmål. Har jeg hatt svaret på det, så har jeg sikkert hatt dobbelt så mange kunder. Det jeg vet da om i alle fall kvinner da, det som kanskje bilbransjen har oppdaget for en del år siden, at selv om ikke dem som kanskje kjøper bilen til slutt, så har de høyeste grad av påvirkning av om kjøpet blir eller ikke. Det har vi opplevd da i haien, spesielt etter opppustingsboomen som har vært tidlig ja, for en 10 år tilbake. Der at kvinnene har gått i bresjen og skulle være sjef på det, så har man også da på interiøret som en, for eksempel en høytaler da, så har man også på en måte blitt påvirket av å oppleve at kundene da blir, ja, som sagt, påvirket av kona, frua hjem da på ved å kjøpe. Så det veldig viktig at en selger er klar over det. Og det ikke noe tvil om at påvirkningen av det har blitt sterkere og sterkere de siste årene. Mm. Og ja. Den andre gruppa som vi mangler her, ungdommen. Ja. Har du noen tanker rundt det? Ja, for å si det sånn, jeg kan jo for min egen del svare sånn at når jeg var student og fikk mitt første studielån, så var det jo sånn at både meg og kamerater, vi brukte gjerne de pengene på hi-fi. Vi gikk på hi-fi-klubben i Trondheim, synes det var kjempestas å komme inn der og ha muligheten til å kjøpe produkter som gjorde at musikken ble litt mer levende. Når det gjelder i dag, så er det sånn at det litt andre prioriteringer. En ungdom har langt mer utgiftsposter enn vi har hatt la seg for en 20 år tilbake. I dag er det sånn at en ungdom han bruker gjerne heller pengene på ja, reise, klær og kjøper fortsatt musikk, men det blir at man får ja, heller muligheten å ha musikken med ørepropper, mer inn og kjøpe system som er av separate høytra og sånne ting da. Det er jo en trend som er litt farlig for oss i bransjen. Våre kunder blir gamle og gamle, men det er nettopp det som vi prøver å gjøre på masse her og nå. Det er jo på en måte å inspirere og fortelle det at man trenger ikke mange, mange bokser. Man trenger ikke å bruke kanskje alt for mye penger heller for å få de opplevelser som skal til da, for å få økt realisme. På andre siden er det jo sånn at hva vi i bransjen tilbyr i dag, så får man jo veldig mye igjen for penger. Men jeg tror nok den generasjonen som er i dag, som er ung, de vil nok få opplevelse av det som er av, la oss si, haien da, om 20 år når man får en god jobb og litt sånt. Pusset er jo det at for 20-30 år siden, så var det jo sånn at foreldrene til ungdommene der, de hadde jo ikke egentlig ikke mulighet til å kjøpe haien, men de er i posisjon til å kjøpe haien i dag. Så jeg tror nok jeg tror på det gode eksempelet på at som far så sønn, og da, eller som datter videre, at man tar og prioriterer det også senere. Men det er ikke noe til med at skal man
bli inspirert av å kjøpe utstyr som er inne i high-end kategorien, så det sånn at mye av markedsføringen da, vi I bransjen gjør, det veldig viktig for å påvirke den kategorien. Mm. Ja. Takk skal du ha. Ja, tusen takk.